Hei, Miriam her. I dag ønsker jeg å dele skriften fra Johannes evangeliet, kapittel 6, vers 35. Men først vil jeg gjerne be en liten kort bønn. Halleluja, halleluja. Jeg ærer deg og priser deg, Gud. Gud, vår far, du er verdig, lov og ære. Du er hellig og rettferdig, full av nåde og sannhet. Herre, jeg takker deg for hele meg. Herre, snakk til hver og en som ser på i disses liv. Helligånd, åpne disses hjerte til å søke deg, Gud. La dine ord bli levende og berørt hver enkelt hjerte. Det ber jeg i Jesu navn. Amen. I Faderen, Sønn og Helligånds navn. Slik lyder Herrens ord. Johannes evangeliet, kapittel 6, vers 35. Jesus sa til dem: «Jeg er livets brød. Den som kommer til meg skal ikke hungre, og den som tror på meg skal aldri noen gang tørste.» Jesus, når han lærer og underviser, han bruker mye språklige bilder og snakker i lignelse. På skole, spesielt i norsktime, norskfag, lærer vi språklige virkemidler, sant? De som har gått på skole har lært på språklige virkemidler. Litt repetisjon på hva det er, gjentakelse, humor, ironi, kontrast, sammenlikning, metafor og så videre. Jesus, han bruker mye språklige bilder når han snakker. Språklige bilder er et samlebegrep for ord og uttrykk med overført betydning. Med overført betydning mener vi at ordet ikke skal oppfattes bokstavelig. Det finnes mange typer språklige bilder. Tre av det som jeg kjenner til er sammenligning, metafor og klisjé. Men for at vi ikke skal dø, trenger vi å spise og drikke og få i oss næring. For vi kan ikke holde ut så mange dager uten mat. Vi kommer til å dø i en eller annen tidspunkt når vi ikke får i oss mat. Og det samme gjelder det åndelige. Og her sammenligner Jesus at han er livets brød. Livets brød betyr brød som gir liv. Jesus er livet. Han gir liv. I den gamle testamentet, da Moses førte israeliter fra Egypt ut fra faraos hånd, hadde israelitene vandret i ørken i 40 år til det lovende land. Ifølge bibelteksten så var det rundt 600 000 menn pluss kvinner og barn. Hvem hadde forsørget de israelitene mens de var i ørken? Det er Gud. Gud ga dem mat, Gud ga dem manna, brød, som kommer ned fra himmelen, for at de skal ete av det og ikke dø. Manna, brød, tilfredsstilte fysiske behov for en tid. Men Jesus Kristus, han tilfredsstiller de åndelige behovene for alltid. I Johannes evangeliet kapittel 6, vers 51. Jesus er det levende brødet som er kommet ned fra himmelen. Om noen eter av dette brødet, skal han leve i evighet. Eter av dette brødet er synonym med å tro. Tro på gresk, pistevo, om jeg uttaler det riktig. Det greske ordet betyr bokstavelig å sette sin lit til en annen. Det forekommer over 90 ganger i Johannes evangeliet. Å tro på Jesus er å tro på hans person og sette en sin lit til ham helt og fullt for å bli frelst. På Jesu tid var det mange som trodde på Jesus, krav til å gjøre under. Men de ville ikke tro på ham selv. Andre kunne gjerne tro på en politik som Messias, men de ville ikke tro på ham som gikk i døden for syndene deres. Men vi må være bevis på å tro. Sette vår lit til Jesus som skriften presenterer som Guds sønn, og som ga sitt liv til soning og for syndene våre. I Norge spiser vi veldig mye brød. I Asia spiser vi ris. Jesus er livets ris. Jesus er livets brød. Jesus er livet. Han gir liv. Gud sier: «Vent øret hit og kom til ham. Hør, så skal dere sjel leve.» Så de som har øre å høre med, hør. Gud velsigne dere, og ha en fin søndag.